mine. Her bor jeg sammen med samboeren min, og vi har to unger sammen. Driver melkeproduksjon, og nå har jeg storfekjøtt på egne okser. Og så har vi et kønnareal på snaue 900 mål. Stemmer, og nå dere i gang med våron. Vi i gang med våron som smått. Forholdsvis størt og fint. Litt kaldt bare. Hvilken strategi har dere for jordarbeiding og såing? Vi sverger egentlig veldig fortsatt til plogen. Vi pløyer 75% tenker jeg, av kønnarealet. Litt med at det lettvint med, når vi kjører møkk, at det lettvint å pløye ned utstyrgjørsel da. Men også, ja, vi synes at jamt over får best avlinger ved å pløye. Men dere har, kjører jo en såmaskin som det også går an å direkte så med, og det har dere vel også gjort litt rann av? Vi har sådd en del høstkønn direkte. Noe vårkønn også, men det er ikke mye. Det har vært noen små forsøksfelt. Men er det tørt og fint om høsten, og vi har fjernet halmen, har liksom vært virket som her litt en forutsetning for å få det til å få, eller for å få jamt oppspiring. Så har vi hatt forholdsvis gode resultater ved å så direkte om høsten, ja. Fortell litt om rekka av såmaskiner og erfaringene dere har hatt med det. Den første av typen direkte maskin var en VM fra 2008 eller 9. Så ble den byttet i en multivan i 2015. Som en stykker som hadde maskiner sammen, og den maskinen ble igjen byttet da til fjordårssesongen, så denne var ny i 2019, og nå er vi da to igjen som har maskinen sammen. Mye hovedgrunn var litt for det med direkte såing, men også med at du får en litt presis sådjupte, og på en del stive leirkuler så trenger vi å få klemt såfrø ned, så vi er avhengig av å ha et visst lappetrykk for å få såfrø ned i bakken. Og det så vi ved tidligere, litt enklere modeller at vi sleit med, og derfor så blir det jo gjort da en del jordarbeiding, selv om det på en måte er en direktmaskin vi kjører med, ja. Ja, beskriv litt hvordan du stiller inn og bruker labbtrykk og maskin. Det er trinnløst hydraulisk fra hytta, så det er veldig enkelt. Sådjupta er en klapp du flytter på hvert enkelt hjul. Det sitter jo ett hjul bak hver skål, så alle skålene jobber jo egentlig individuelt på djupta. Mer operasjon og flyvende og forflytte, men det er jo ikke noe vi gjør veldig ofte. Nei, og sånn dreieprøv og generelt å sette seg inn i maskinen og komme i gang med å så. Det er en enkel maskin med tanke på dreieprøver. Den er ikke mer innviklet enn en eldre type maskin. Enkel tilgang til skålene som soffbrød etter i, det er like enkelt å ta dreieprøve av gjørsel som av såken. Ikke noe forskjell på det. Og vi stiller egentlig hastigheten på utmateraksjeren med at det der er girkasse montert til utmatingen, i stedet for å justere inngrepet på akslingen. Altså, beskriv liksom maskinens oppbygning. Jeg er litt fascinert av at det enkle ofte er det beste. Ja, det er lite elektronikk. Det er en enkel styreboks i hytta. Men med det viktigste, du kan se hastigheten på både gjørsel og såkant. På hastigheten på utmatteraklingen. Areal og hastighet og liksom den biten der. Så en enkel maskin å forstå, og ja, lite tull med det. Dere samarbeider jo om denne maskinen. Hvordan fungerer det, og hvordan har på en måte eierskapet til disse maskinene vært opp igjennom? Det fungerer veldig greit. Det
Han må være litt rundt I kanten, og det stort sett så, så har vi hatt veldig lite problem med det. Klart av og til så skulle to ha stått samtidig. Da har det blitt kjørt, det jo spesielt hvis det spått regn når vi har mye såklart, så har vi kjørt litt andre skip, så maskinen går hele døgnet. Så det er ikke noe som egentlig har vært noe stort problem, nei. Og hvor mye areal går den da per sesong? Nå som vi to som skal bruke den, så går den 1900 mål I sesongen. Hva bakgrunnen for å samarbeide om såmaskin? Det jo et økonomisk spørsmål. Jeg tror mange kunne samarbeide om ganske mye redskap, egentlig, for det står mye av tida, og da med litt planlegging for å stå på som først, så synes jeg jo det gunstig, ja. Sånn økonomisk om dagen, så gjør du jo store satsninger. Ja, det meningen vi skal I gang med å bygge nytt fjøs, hvertfall, ja. Ja, det spennende. Forklar litt hvordan drifta, hvordan du ser for deg at du skal utvikle drifta. Det blir noe mer dyr vil det bli plass til enn det I dag, men ikke veldig mye mer dyr. Og med de kvotepriser og sånne ting som vi har sett I dag, så I hvert fall ikke planen I første omgang å utvide på den biten der. Men så da jo alternativet jo eller å kanskje produsere noe mer kjøtt, ja, I periode. Og så får vi se litt hva tida bringer fremover. Du begynte jo å tok over tidlig, og det som inspirerer deg til å drive som gårdbruker? Nei, det er spennende, og du jobber jo med naturen. Og det når du sår om våren og ser at det du gjør det gir resultater, det synes jeg morsomt. Og så det jo, tror jeg jo ikke det blir umodern å ete, da. Så produsere mat, det synes jeg jo virker viktig. Hva det som interesserer mest? Dyr, eller planter, eller maskiner? Nei, jeg tror det en god blanding. Jeg kommer nok ikke unna at jeg er litt maskininteressert. Men en god kombinasjon, ja. Hvordan ser våronna ut for deg og dere fremover nå? Etter værmeldingen nå så ser det ut som det skal gå ganske bra. Vi har ikke sådd veldig mye egentlig enda, men fortsetter det sånn så bør jo dette gå veldig bra. Det høres veldig bra ut, så fra lykke til videre I våronna. Hjertelig takk.